Da er det litt sånn sannhetens øyeblikk, altså. For det, her er det kylling garam masala. Sannhetens øyeblikk altså til hovedrett, kylling garam masala. Oi, da er det ferdig. Så var ferdig. Passer bra. Hva er det du holder på med? Ja, jeg må... jeg er 40 sekunder bakpå, fordi at jeg hadde lyst til å ha sånn popodum, som man gjerne har til indisk mat. Og det, 40 sekunder? De skal stå 40 sekunder i ovnen. Nå er det bare spenning i rommet. Ja. Før pausen oppdaget Peder til sin forskrekkelse at popadømsene var gått i glemmeboka, og at han derfor var havnet 40 sekunder bak skjema. 40 sekunder bakpå, fordi at jeg hadde lyst til å ha som popadøms ute. I dette øyeblikk er popadømsene i ovnen, og Peder og gjestene venter i spenning på om popadømsene gjør som de skal. Vet du hva? De her gjør ikke det de skal. Så dumt det var da. Nei, det jeg gjør med dem er at jeg gir dem opp, rett og slett. Fordi de skal være sånn sprø, de skal ikke være sånn daffe sånn. For det går ikke an å spise, så... Og med det tok Peder avsked med popadomsene. En etter en. Etter en. Vi får ikke smake på den da. Nei, for det er ikke noe godt når det er sånn. Det er sånn slappt og daft med masse olje. Du kommer ikke til å like det. Synd. Her tror jeg rett og slett stresset tar deg. Her tenker du ikke klart. Altså, ovnen må du la bli god varm før du legger popadomsen inn. For det du gjør nå, setter den i en sånn halvlun ovn, og så plutselig kommer varmen. Da er de bløte, men samtidig brente. Og dette her burde du gjort selvfølgelig lenge før gjestene kom. Så godt. Så bra. Og reit har jeg løpt. Reit må jeg ha, det er veldig viktig. Hvordan smakte hovedretten, Don Martin? Den smakte bra. Det var ok. Var det godt? Ja. Det var godt. Jeg spiste. Så bra.